Ja, Oslo brøkdel av en time er 30 minutter. Jo, det er jo halvparten av en time, så den er jo ganske grei. En halv. Hvor stor brøkdel av en time er da? 20 minutter. Ja, det er jo kanskje ikke like enkelt, men det er jo 20-60 deler. Det blir jo 20 og 60 minutter. Og da kan man jo skrive det som 20-60 deler. Eller man kan forkorte 20 og 60, så man får det forkortet mest mulig. Som vi visste tidligere. Det er 2 ganger 2 ganger 5. Og 60 er da 2 ganger 2 ganger 3 ganger 5. Stryking. Det blir hele tellen strøkket, så vi får 1 tredjedel. Vi kan skrive 20 minutter som 20 sekstedeler, eller en tredjedel. Vi fortsetter med det samme. Hvor stor brøkdel av en time er 10 minutter? Ja, det er 10 sekstedeler. 60 har vi jo faktorisert her oppe, så den er jo grei. 2 ganger 2 ganger 3 ganger 3. 3 ganger 5. Og så faktoriserer vi 10. Og det er bare 2 ganger 5. Stryking. 1 sjettedel. Nå, vi kan jo stille samme spørsmål. Lag bare en sånn. Er 12 minutter? Ja, det er jo 12 sekstedeler. Og det kan forkortes, det også. 60 var jo 2 ganger 2 ganger 3 ganger 5. Og 12. Sånn da, 2 ganger 2 ganger 3. Sånn, så stryker vi. Og får en femtedel. Så 12 minutter da. En femtedels time. Det er veldig mange av de minutterne i timen som kan gjøres om til brøker og forkortes. Og blant, vi skal se på oppgaver etterpå som viser det. Noen ganger går det ikke an å forkorte, så hvis du får spørsmålet hvor mange ord som brøkdel er 7 minutter, så blir jo svaret 7 sekstedeler. Og det går ikke an å forkorte, fordi 7 er jo et primtall. Det var det som hadde med hvor stor brøkdel av en time et gitt antall minutter. Det går an å gå andre veien nå. Nei, med minutter og timer. Så vi kan jo stille spørsmålet hvor mange minutter er, la oss si, en halvtime.
det gir seg selv egentlig, det er jo 30 minutter. Men hvordan regner vi det? Jo, det er rett og slett ta antall minutter, 60, og gange med en halv. Når jeg ganger et helt tall med en brøk, så bruker jeg å gjøre det hele tallet om til det jeg kaller for en heltallsbrøk, så 60 er det. Jeg ganger det med en halv, 60 ganger 1, det er 60, delt på 2. Og 60 delt på 2 blir jo 30. Hvor mange minutter er en tolvtedels time? Ja, det er akkurat det samme. 60 ganger 1 delt på 12. Vi får da 61 deler. Ganger 1 delt på 12. 60 delt på 12. Og det regnestykket er kanskje litt vanskelig å få til, men det lar seg gjøre ved faktorisering. Sånn, så vi vet jo nå at 60 er 2 ganger 2 ganger 3 ganger 5. Vi vet også at 12 er 2 ganger 2 ganger 3. Og denne kan da skrives opp ved hjelp av faktorene sine. 2 ganger 2 ganger 3 ganger 5. Også 2 ganger 2 ganger 3. Stryke. Også akkurat like den som når den blir borte i stryking. Så det er sånn at når nevneren blir borte i stryking, så står det egentlig 1 der nede. Så det er 5 endeler, eller 5. Så en tolvtedels time er 5. Vi kan ta en til. Hvor mange minutter er 2 tredjedels time? Jeg får 60 ganger 2 delt på 3. Så er 61 deler ganger 2 tredjedeler. 60 ganger 2 blir 120. Delt på 3. Og 120 delt på 3 er da 40. Så der får vi 40 minutter. En siste. Hvor mange minutter er en åttendels time? Ja, vi får jo 60 ganger 8. Det var like 60 en del. Ganger en del på 8. Merk 60 del på 8. Og 8 hvis vi faktoriserer det. Vi gjør det her oppe. En del på 2 og på 4. Del på 2 og på 2. Del på 2 og på 1. 2 ganger 2 ganger 2. Da hadde vi hatt 60 var 2 ganger 2 ganger 3 ganger 5. Og 8 er 2 ganger 2 ganger 2. Det er det som kan strykes. Så vi får da 15 delt på 2. Og det blir da 7,5. Så en åttendels time er 7,5 minutter. Og det jeg har tenkt å ta opp om klokkebruk. Og så lager jeg noen oppgaver på neste side. Bare se tilbake på det her hvis du trenger å finne ut hvordan man gjør det. Oppgang følger på neste side. En. Hvor stor brøkdel
av en time er A. 12 minutter. B. 9 minutter. C. 24 minutter. D. 50 minutter. Oppgave 2. Hvor mange minutter er? A. En sjettedels time. B. En tidels time. C. En 24-dels time. Og D. 3. 5-dels time. Prøv å gjøre oppgavene uten min hjelp først. Etterpå kan du se på løsningen. Lykke til!